Hallo, Anne-Kat. Dette din ekskjæreste Rino, som sender deg en liten hilsen. Jeg og Anne-Kat Herland, vi var konstituerte kjærester i ikke så veldig lenge, i uke 38 og 39 i 2003. Jeg kan ta det positive først med å være kjæreste med Anne-Kat Herland. Det jo at det varer veldig kort. Jeg vantrivdes som kjæresten til Anne-Kat fra praktisk talt fra dag 1. Og grunnen til det var at hun kom med utilbørlige vitser på min bekostning, nærmest i et sett. Det begynte allerede første morgen. Det første hun sier til meg når vi våkner at aldri i hele sitt liv har hun våknet med et så stort kuppelhue. Så svarer jeg at jeg for min del har aldri våknet med en så platinablond piazzaba-kost. Hvorpå det blir rimelig klart at hun ikke like komfortabel med å bli vitset med som å vitse om andre. Det klart det alltid en mulighet for at man kan skvære opp og finne tilbake til hverandre igjen. Jeg synes for så vidt det kan være gøy, jeg med ondsinnet humor på andres bekostning. Og da minner jeg om at sist jeg sjekket, så andre definert som alle unntatt meg. Så hvis Anne-Kat kan modnes som komiker og lære seg det, så kan vi kanskje plukke opp tråden igjen. Kan du tenke litt på? Ha det bra.